Da gidder jeg faktisk ikke noe mer. Kjære SAS, S-A-S, saude av satan. Nå er det faen brettet med nok. Nå ødelegger dere ferien for absolutt alle. Og det har vært korona, det har vært krig og elendighet. Og nå skal småbarnsfedrene endelig fare på ferie. Da begynner dere å streike, dere griskes svin på en annen vær. Og en annen ting, dere ødelegger min ferie også. For nå skulle svigerdøtteren min, sønnen min og disse forbannet utkjemte ungene deres fare på ferie til Spania i 3 uker, så jeg skulle bli kvittet en liten stund. Neida, da er det faen brettet min streik. Så jeg må drive og passe unga hele forbannet ferien. Og her er du veiret på Sunnmøre. Det renner til himmelen. Så, kjære SAS, saude av satan. Håper dere går konkurs. Håper dere går til helsike og litt lenger også. Jeg kommer aldri til å ta et SAS-fly igjen. Dere har ødelagt ferien min. Og et til tog heretter. Kjære SAS, god jul, forbannet dritfirma.